Nei. Et. Nei, jeg gjør det. Heroin Angel. Da, ja, ja, Rando. Ah, din mor blir rigtig glad for deg nå. Oh, Angel. Jonas, Jonas, hva vil du gjøre? Han er så ond, mann. Yes! Jeg vil leke. Hey, det er en, der skal... Uff. Kom og se på meg nå. Kan du genkjenne meg? Kan du genkjenne meg? Vahde? Tenten. Tlete! Er det av boka? Kan du genkjenne meg? Den dør nå! Hvor er den da? Den dør! Den dør raser, Kaibi. Hør du, Boba?